det er umulig skippet her, sånn det siste kommer til å dø på hele banen. For derfor jeg kommer til å dø der. Det er sånn skippdel i denne banen faktisk, de vanskeligste delene. Sånn utenom den første skippdelen, så er alle skippdelene... Holy shit, jeg fluka! Greide du den? Ja! Hvem er dem? Var det ikke sånn at literally det er umulig å ikke dø? På sånn, ja. Jeg fluka fra 75! Det er så kult.